hjemme. Ja, det er i hvert fall ikke bare et som lykkes med skole og i arbeidslivet. Oi! Det synes jeg var vanskelig å svare på på sparket. Gangs Mengelsted, det er et menneske som er snilt, greit og hyggelig med alle og omtenksom. Et gangst menneske? Jeg vet ikke hva ordet betyr engang. Men jeg ville tro et menneske som har noe seg fore, er ikke det man sier? Har noe mål og mening med livet? Et gangs menneske, det må jo være et menneske som har masse bra verdier, da. Gangs menneske, det handler vel om at klarer å være sjef i ditt eget liv. Du klarer å mestre livet ditt. At du finner din plass i samfunnet. Jeg må tenke litt. Kanskje det er et nyttig menneske? Det er et menneske som først og fremst yter en innsats for sine medmennesker, for samfunnet, og som har et bredt perspektiv på livet. Ikke bare boklig kunnskap, men også dannelse. Så